Nå skal jeg gjennomføre en løype som vi kaller for minimerke. Den veldig fin for å trene ballkontrollen og lære seg å være sjef for ballen. Her starter vi med å bare føre ballen akkurat som du vil. Frem til første skeile. Så en vending her. Og så åttetall rundt de to neste. Få med både innsida og utsida. Så helt opp igjen til øverste. Ny vending. Sikksakk. Begge bein, utsida og innsida. Så rundt igjen. 360 grader. Bruker utsida først. Så bruker jeg innsida, for jeg skal gå andre veien her. Så rundt nederst igjen. Vanlig føring. Vending. Ned igjen. Skudd. Og løp. Nå kan du prøve å slå tida mi.